Alle i Norge har rett til gratis skole fra du begynner som 6-åring til og med videregående skole. I videregående skole kan du enten forberede deg til høyskole og universitet ved å gå studieforberedende, eller du kan velge en fagutdanning som utdanner deg til et yrke, som for eksempel snekker, kokk eller frisør, for å nevne noe. Når du kommer som ny i Norge og har fått oppholdstillatelse, har du akkurat de samme rettighetene. Det er viktig for hele samfunnet at flest mulig går på skole og får utdanning. Det finnes mange ting vi kan legge til rette for, selv for den som ikke har lært seg norsk ennå, og kanskje heller ikke har gått så mye på skole fra før. Mitt hovedbudskap åt de minoritetsspråklige elevene og foreldre, det er at de har god tid. De kan bruke 2 år på det første året, de kan bruke 2 år på det andre året. I tillegg så vil de også få tilbud om ekstra norsk. For det viktigste er at de elevene har det språklige så godt på plass som mulig. Jeg tror den største utfordringen er at vi vet lite om den elevgruppen som er inn. Den har veldig variert bakgrunn, og at det er stor variasjon i botid, hvor lenge de har vært i landet, og hva slags språk de prater. Og språk er jo inngangsbilletten til alt i Norge. Det er til det sosiale, det er inn i samfunnet, det er inn i skole. Det er inn i alt, eller samhandling vi har, så er språket det viktige. Fylkeskommunen har mange ulike tilbud til de som er nye i norsk skole. På Lillehammer videregående skole har man de siste årene hatt en kombinasjonsklasse. Dette er et tilbud for elever med kort botid i Norge, som er mellom 16 og 24 år. Kombinasjonsklassen møter andre ungdommer på sin egen alder, og får styrket seg i flere fag før de begynner på selve utdanningen i videregående skole. Jeg startet i kombinasjonsklasse i fjor. For å lære norsk, det er ikke lett prosess. Men siden jeg har vært her et år i kombinasjonsklasse, det var ikke så vanskelig for meg. Jeg har gått i kombinasjon i 2 år. Å lære norsk, du trenger noen venner, norske venner, som kan snakke med dem. Jeg har ikke noen venner, men nå er jeg her, derfor jeg begynner å snakke litt. Jeg synes det er bra å gå her, for det er bra å kjenne med norske elever. Men ny kultur og andre ting, det er bedre. Kombinasjonsklasse er smart gjort av fylkeskommune, for det hjelper veldig til å lære norsk. Det vi synes har vært veldig vellykka er at vi nå i høst startet opp med en fadderklasse. Da utnevnte vi en førsteklasse som går på studiespesialisering til på en måte å være en slags fadderklasse for de. Elevene blir tryggere, og de norske elevene synes det er veldig spennende å bli litt bedre kjent med de ulike kulturene som er representert der. Nå skal dere få en konvolutt til hver gruppe, og inni der er det 300 kroner. Vi har også hatt et matlagingsprosjekt. Det var veldig spennende. Det gikk ut på at de elever fra fadderklassen og kombinasjonsklassen ble delt inn i grupper med både norske elever og minoritetsspråklige elever. Vi skal lage pizzasnurrer. Vi drar først på butikken og kjøper det vi trenger. Og så drar vi videre opp til meg og begynner å lage mat. Løk, hakkede tomater. Da tar vi 3 av denne. Fint, da går vi og betaler. Og så dro de hjem til en av elevene. Bare gå inn. Og laga mat sammen der. Da er det olje. Det er jo en ganske morsom oppgave da, det er jo spesielt veldig koselig. Ok, skal vi bytte om? Altså nå har vi egentlig jobbet ganske bra, synes jeg. Så jeg tenkte vi kunne ta en pause. Vi kan spille litt kortspillet gris. Men jeg vet at i hvert fall du er bra muslim, så kanskje det passer bedre med ku. For nå. Det går bra.
Og når de da kom tilbake med maten her, og de presenterte de ulike rettene, og vi fikk smake på deg, det var flott. Du så mange glade og lykkelige fjes. Skolen er en veldig fin møteplass. Det som skjer her i dette prosjektet, da, å snakke med jamgamle tenåringer om valg, det tror jeg er viktig for å realitetsorientere flest mulig. Det er så hyggelig å kunne dele med meg. Ja, her. Mange elever fra en minoritetsspråklig bakgrunn har en fantastisk innstilling til skole og utdanning. De er ydmyke, og de vil så gjerne at dette her skal gå bra. Klar og tydelig dialog tidlig er det viktigste jeg tror vi kan satse på. Det er en suksessfaktor. At vi går inn tidlig nok, at vi er på tilbudssida, at vi er med og veileder eleven, at vi kanskje vet hva eleven har tenkt, og at den får en god start på videregående opplæring. Om du er ny i Norge, eller er født og oppvokst her, er drømmen om framtiden like sterk. Drømmen min om 10 år, jeg vil bli lege, ha min egen familie. Jeg drømmer å bli lege. Jeg drømmer å bli flink, og jeg drømmer å jobbe i apotek. Og så bo et fredelig sted her i verden. Den største utfordringen, det er at folk ikke vet hvor bra det tilbudet her er for de minoritetsspråklige. At de faktisk får 1 eller 2 år ekstra tid på å komme gjennom videregående skole. Som gjør at de kan komme ut med et veldig godt vitnemål. Ja, i møte så kan du ofte få den at skolen er den andre heimen. Og så viktig kan skole og utdanning faktisk være. Og det er jo det vi gjerne vil at det skal være.